Ja, da er jakta over, da. Da var det slutt for i år. Hva skal vi finne på nå, Kjetil? Nei, vet jeg ikke. Starter du på frimerker? Ja, eller kanskje striking, er det noe? Ja, kanskje det. Nei, vi får vel heller trene litt. Ta en tur på skytebanen ny og ned og få tida til å gå. Det er vel det som er løsningen. Ja. Men skal vi prøve oss på en oppsummering av jakta våre nå? Vi har sett mye bever. Vi har sett mye bever. Og vi har vært mye ute. Ja, ja, det har vi. Første fellingen, den gikk jo jækla lett da. Det var jo 2 minutters jakt, og så lå beveren i bakken. Ja, den var vi jo ute når vi kom gående langs med vannet, så ja. Det var jo ikke engang på noen posting igjen, så var det bare en liten omvei for å få riktig vind, og så var det å skyte den når han strakk seg litt opp fra isen der. Ja. Det gikk veldig fort. Og så gikk det litt råre etter det. Ja, det gikk veldig mye råre, men skal vi ta med de som titter på, ut på den jaktsekvensen der da? Ja, det kan vi gjøre. Ja, gjør vi det. Ja. Vi er ute på beverjakt igjen. Ja, vi er ved hytta her, og i den hytta her så bor det i hvert fall 2 bevere. Vi håper vel at det skal bo flere enn 2, for vi vil jo gjerne skyte en bever da. Så vi får følge med og se om bevera kommer ut. Det er litt tidlig enda, men det er greit å være ute i god tid. Så da slipper det å bli stressjakt ut av det. Ja, nå har vi nettopp observert en bever, så da skal vi titte litt på den. Den ligger helt topp.
Det er lån. Det ble vellykka det, Kjetil. Det ble vellykka. Hvordan ser den ut? Er det 20 kilos? Ja. Men det er jo en fin felling det. Det er akkurat det vi er ute etter, er det ikke det? Vi kom gående langs med vannet her. Brukte kikkerten. Ute litt sent på kvelden. Og oppdager en baby som sitter og beiter ute i åpningen her. Men fra der vi oppdaget den, så var det ikke mulig å skyte på den. Vi så for lite av den, så vi måtte gå en god omvei og for å få vinden riktig i nesa. Og så fikk vi se den igjen, og da ser vi for så vidt bare øvre delen av den, men vi ligger bare og venter. Og så reiser den seg litt grann opp, så vi får se litt grann mer av den, og da får vi en skudd på den. Og det satt helt sentralt, det gjorde ikke det? Rett bak huet der, ser jeg, i nakken. Ja, det er jo helt perfekt, er det ikke det? Det gikk greit. Ja, det er vel en av de korteste babyjaktene vi har vært på, er det ikke det? Jo, det er vel det. Det var ikke kjapt og effektivt. Men det er vel et resultat av god planlegging og nøye spaning i forkant, er det ikke det? Ja, det er den viktigste jobben. Ja, det er det. Det er over halvparten av jobben. Og godt innskytt i rifle og... Ja da, så den er testet rett før, så da den gikk ordentlig. Ja. Det var en veldig fin og rolig skuddsituasjon. Så da er vel vi på vei hjemme, er vi ikke det? Da er vi på vei hjem, så får vi prøve et annet vann. Ja, vi får gjøre det, for dette var nesten i overkant enkelt denne gangen da. Ja. Vi har jo vært på mange babyjakter, men det har ikke gått så glatt som det gjorde nå. Nei, det gikk nesten litt for kort. Ja. Det er sånn noen ganger også. Da drar vi. Ja. Så var det neste felling da. Vi var jo ute 48 ganger og så bever og vurderte sjanser også, men vi jakta jo nede ved elva, og da må man være litt selektiv med hvor han skyter. For litt av hensikt med å jakte bever er jo at du kan prekivere og ta vare på dyr og skinne og trofé. Ja. Så da ble det jo ikke noe bever på oss egentlig, men vi har mye film av bever, ja. Og mye fine naturopplevelser. Ja, det har vi. Vi kunne skyte mye bever, men ja. I og med at vi sannsynligvis hadde bare mistet den i elva, så ja, det er jo ikke noe lov å gjøre. Nei. Og så prøver vi jo å forvalte denne beveren på noe vis også. Da. Det er liksom, jeg føler at vi skal ikke bare skyte den største og den første og den beste beveren vi ser, for da blir det alltid feil bever. Ja, ja. Og det har vel gjort til at vi har sett mye bever, men ikke skutt så mye. Ja, det er det. Vi har ikke skjuttet mye bever, men ja. Vi har jo ikke sett. Vi prøver jo å ta ut de små årsungene da. Ja. For å ha noe å jakte på i årene som kommer. Ja, og det er jo noen av de vannene vi har jakta som ikke har vært med årsunger, så da har vi bare sett på de store. Ja. Ja. Men den andre fellingen var jo også litt spesiell, da. For plutselig så este jo elva opp til tredobbel størrelse, hvis ikke beveren skal drukne, så må den jo være ute av hytta, så den var jo ute da vi kom. Ja. Da var det jo egentlig ganske enkelt ja. Å felle bever. Ja.
Yes, endelig satt den. Kaffen, er den ferdig den, eller? Kanskje. Den begynner å hjelpe nå. Skal vi prøve en liten tår, eller? Vi får prøve litt kaffe. Vi får komme med koppen din, og så skal vi se om det. Det ser jo greit ut, det. Den så veldig fin ut, den. Takk, takk. Kaffen smaker bestandig bra når du er ute og fyrer bra. Og det er jo en kjempekveld. Stille og fin. Fisken vaker da. Fisken vaker. Vi har hatt med en fiskestang da. Ja, jeg kunne hatt noen. Ja. Men du Kjetil, jeg tok med litt fløte til kaffen. Skulle vi hatt litt? Nei, det var mobiltelefonen. Skal vi ha litt fløte til kaffen, eller? Nei, du kan ikke ta fløte, du, for nei, du kjører jo bil. Jeg kjører bil. Ja. Men du kan jo ta fløte. Ja, vi filmprodusenter, vi har jo litt mer slingringsmonn. Sånn. Da tror jeg tar en... Men da tar jeg din da, som ja, du egentlig skal ha. Ja, det du skal gjøre. Ja. Jeg synes du var beskjeden nå. Ja, men jeg er jo en beskjeden kar. Ja, det blir bra.